ergreift. So kommt immer so ein Putschäckchen hin. Und weißt du, wie kann alle Volken in Lande her, die Kongen und Dronning und Prinzen und Prinzessin hörte da, so ruppte die Ut med havregrøten! Ut med havregrøten! Hurra for kongen! Hurra for kongen! Klara kongen og dronning og prinsen og prinsessen sitter på bord og eter. Og så kongen, han hadde så store mager at han nådde nesten i kinnen ned. Ja. De klarte da òg. Men da måtte jeg bare igjen til å tenke. Jeg må finne på noe. Klarer dere ikke vann? Ja. Og jeg klarer det å se vann i skåler. Så de måtte skrupe ned og ete. Sånn at de så rett ned i bunnen. Og da sier jenta. Har du lurt oss? Da ble de litt sinte. Sjokk og sinte de ble. Her er kongen var sint. Men så begynte de å le. Og jenta har fyr. Så gøy! Da kan dere